Ja, mitt navn Kurt Stolmo, jeg kommer fra Kyssammen. Mens du var ordfører, så tok vi opp flere ganger med deg med trespråklig skilting av byen. Og det jeg ønsker å spørre deg, og hvilken holdning du har til det nå i dag? Jeg har den samme holdningen som jeg hele tiden har hatt. Jeg synes at trespråklige skilt ville være et stort pre for Tromsø. Det, jeg kan ikke se, med min beste evne, noen gode argumenter for at vi ikke skulle ha det. Jeg hadde mange besøk på ordførerkontoret. Det var én ting som alle var opptatt av, enten det var norske eller utlendinger. Det var urfolkene, det var det samiske, det var til dels det kvenske. Men det var noe alle spurte om. Så det er jo som sametingspresidenten sa for noen år siden, hvorfor ikke se på det samiske som en ressurs? Og det er det. Så min holdning er helt klar. Disse skiltene, de burde vært oppe for lengst.